Det som veldig artig med å drive med et sånt her prosjekt i Tanzania, det jo at du faktisk kan være med og bane vei for ting som ikke finnes her nede. Plast i havet vår tids største miljøutfordring. Det et globalt problem av helt enorme dimensjoner. Vi har jo opplevd helt ekstremt mye. Det at vi har vært med å løse det problemet, har jo vært veldig nice å være med på, og også veldig lærerikt. Det blir nok et minne for livet, det her. Så var det på en måte en ramme som var lagt opp fra NITO og fra Tanzania Explore. Konseptet har vært å gjenanvende plast, men hvor vi da kan skape lokal verdi for lokalbefolkningen rundt. Poenget vi skulle samle plast fra stranden, og skulle vi da være med å utvikle hvilke produkter som både kunne være med å drifte hele prosjektet, men også som kunne være belønning eller betaling til dem som kan hjelpe oss med å samle den plasten fra stranden. Hvis vi skal ta den løsningen vi har vært med å utvikle, da har det vært konkret å skape filament som vi kan bruke til 3D-print, både on-site, men også forhåpentlig til å selge og eksportere på sikt, hvis vi får laget nok. Og så lage små produkter i støpeformer. Her det for eksempel en støpeform som lager små karabinhager, som vi skal teste ut. Og så har vi designet noen produkter selv da, og vi har laget egne støpeformer. Och sen har vi många idéer också i Next Step på andra lösningar som vi vill göra för att skapa ännu större verdi då. Nå har jo vi holdt på her i noen dager og fått til ting, og ting begynner å bli klart til å drives i containeren. Og jeg har veldig trua på at de her har et veldig godt utgangspunkt nå til å kunne bygge videre på det her. De har vært veldig flinke, og de tar ting veldig kjapt, så det tror jeg absolutt at det her kan fortsette her, men selv om vi drar tilbake til Norge. So what's so inspiring about this kind of project on a small scale is that we're working with community to help solve a big problem using small solutions. With this scale, we won't solve the entire problem, but we'll just plant a seed that can be repeated and spread elsewhere that will have a big result. Nei, det vi har fått ut av å være med, jo først og fremst å være med å utvikle, være hands-on. Så det at vi har vært med å løse det problemet, har jo vært veldig nice å være med på, og også veldig lærerikt. Vi visste jo egentlig ikke hva det innebærte, og heller ikke underveis kunne vi liksom forestille oss at det her var liksom det kunne bli til. Men å kunne reise ned hit og implementere løsningen vår, det utrolig kult. Så alle som har lyst til å gjøre noe litt annerledes, det anbefales virkelig. Ja, og det åpner også dører i forhold til at vi har nå fått litt nettverk med IUG, ekstra mye med NITO, Tanzania Explorer. Vi har nå fått mer, rett og slett et større nettverk da, som vi kan benytte også etter konkurransen.